Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake med Skywars sammen med Multiguru. Heisan, i dag så skal vi da, som han sa, spille Skywars, men vi skal spille på Hypixel, som er litt annerledes for de som ser på mine videoer. Yes. Jeg pleier å spille på The Hive, men det er visst noe annerledes på The Hypixel, så det skal du vise meg i dag. Ja, det kan bli ganske kult det der, ja. Det kan bli ganske kult. Men hva er dette for noe insane mode? Hva er det for noe? Er det... Ja, det er vel egentlig mer at alt sammen er mer sinnssykt, kanskje at du kan finne mye mer sinnssyke ting i kista, og alt går ganske fort, hadde du sett. Det hørtes akkurat sånn ut, ja. Ja, men skal vi prøve det da? Ja, helt insane. gjør det. Wow. Ok, nå handler vi inne med masse folk her. Insane mode. Er det her sånn lobby-greier, kanskje? Skal vi se, ja. Nei, det er lobbyen. Særlig lobbyen. Ok. Så vidt, så vi bare hopper og bare starter rett i det. Oi, nå var det noe busk. Såpass. Ok, oi, jeg har en bue. Ja. Er det, oi, det er kit, ok. Da tar jeg default kit, det er bare eneste jeg har. Gjør det. Gjør det. Ok, skal vi kjøre nå. Oi, sånn. Okay. Hver da? Her er siste han. Det var en kiste opp på toppen her, så jeg tar den med en gang. Jeg synes det er insane, så rusher jeg. Gjør det. Det var masse rustning og bue, og det var nydelig. Ah, supert. Det er bra. Det er bra. Jeg fikk et ganske bra sveid, og så fikk jeg armor. Skal vi se, nå er det noen luring her på andre siden som skjer på oss. Jeg lurer på om jeg skal begynne å skyte ned folk allerede, ja. Er det en fordel, kanskje? Du kan prøve å ta ut den her, siden han her har ikke armor. Oh, du tok han ene, gjorde du ikke? Yes, I did. Han ene gjemmer seg. Jeg tror jeg traff den, men han gjemte seg nedi. Prøv å gå over på andre siden her nå. Jeg prøver å skyte dem på andre motsatt siden. Ah, jeg tok en. Herlig. Jeg tok en. Men han hadde ikke noe mer da. Han hadde ikke noe mer enn sånn armor og sånn. Det hadde han ikke. Han hadde ganske mye dårlige ting egentlig. Men det går fint. Det går fint. Vi overlemmer det. Ja, de andre har tettet seg igjen, så vi kan egentlig bare ikke gidde å ta dem. Skal vi prøve å komme oss midten? Ja, jeg tror det er lurt det. Ok, skal vi se her nå. Pass på sånn at ikke de ser oss. Så vi kan bare blokke oss rett over. Ah, Jesus. Jeg er så redd for å falle ned hver eneste gang jeg bygger meg på midten. Ok, skal vi se. I midten så er det jo selvfølgelig bedre kiste da. Ja det. Så det er jo ganske bra. Det er jo en stor ekstra bonus. Ok, den tok du. Da tar jeg den andre. Yes, gjør det. Og enderpearls og diamantsverd, det var jo helt nydelig. Yes, det er supert. Skal vi se her nå. Ok. Det er noe, jeg tror det er noen flere kister opp her. Nå kommer det folk. Oi, han er da speeder ikke da. Tror jeg i hvert fall. Ja, det var nydelig. Jeg vet ikke. Eller kanskje han speed potion, kanskje? Oi, det er skjønt. Nå skjer det. Nå er det fest her. Jeg tror kanskje han har noen sånn speed-ting. Åh, det legger litt og greier. Og hva skjer her da? Oi, nå skjønner jeg meg på seg. Du har litt liv, Kiss. Du har litt liv. Skal vi se, ja, fikk it, så jo, jeg klarer ikke å treffe med bua, kanskje det er bedre om du tar bua. Jeg har en bua selv, jeg har masse piler, skal vi se, du kan faktisk få dem her. Au, oi sånn, det var et egg. Men, oi, ikke jeg har den her da, jeg har masse til en ti. Kisen er jo gal jo. Han er jo helt pyroman, holdt jeg på å si, det er jo ikke greit. Skal vi se, det er egg å rupe her. Oi, det var masse diamantrustning her, jeg tar den, ja, eller trenger du noe bua kanskje? Jeg trenger noen leggings, hvis det er det. Ja, det er det, vet du. Han hadde det? Skal vi se. Supert, da tar jeg leggingsen. Du kan ta egentlig alt her. Åja, ok. Sweet. Skal vi se om det er noe bedre her da. Som jeg kan... Der er bedre i hvert fall. Men det er jo kanskje en fordel at vi kommer oss til midten først i hvert fall da, for nå... Ja, det er en veldig stor fordel. Det er ganske bra egentlig. Det er ganske bra. Det er supert. Jeg klarer ikke å treffe noen med noen... Jo, der treffer jeg faktisk. Det er bra. Skal vi se her nå. Jeg fikk 36 TNT, ja, som vi kan bruke på experting med. Oi. Det som er også veldig artig å gjøre på Skyward også, i hvert fall med den siden nå, det er faktisk å ta og expere basen når folk gjemmer seg i basen sin på slutt. Det er, eller på slutten. Det er superartig. Det er artig. Nå kommer jeg level sånn 200, tror jeg, så... Jeg tror ikke du trenger så mye level, altså, for å være helt ærlig. Jeg tror ikke du trenger så mye level, da. Men hvor er det enchantment table? Er det... Du må være på toppen av det der huset opp her. På toppen. Ok, men da går jeg opp og så enchanter jeg et eller annet, tror jeg. Gjør det. Det er bra. Hva kan jeg enchante da? Jeg kan enchante buksene mine. Det kan du. Skal vi se. Lurt å enchante det man har. Det er veldig lurt. Det står ikke hva jeg får, så jeg bare... Beskyttelse, ja det er nice. Det er supert. Beskyttelse og uknuselighet. Uknuselighet er kanskje ikke så viktig akkurat nå. Oi. Nå skjønner folk hvor her. Nå blir det liv. Ja, ja. Ok, men da prøver jeg å stå oppe på tårnet her, for da ser jeg folk som... Åh, hvis jeg klarer det her! Åh, nei.
Hjelp meg. Jeg tok en akkurat. Jeg tror jeg hadde ett og et halvt liv igjen, sånn. Jeg skulle stille enda kølle ned til deg. Jesus. Skal vi enda kølle over til noen, eller? Ja, vi kan prøve det etterpå. Jeg har veldig litt liv igjen, så jeg må bare få regenerate litt rønne. Ja. Skal vi se her nå, jeg kan vel for så vidt egentlig ta oss og enchante det litt av armor jeg har, faktisk. Ja, men det nice. Yes, jeg prøver å treffe noen her nede på øya ved siden av oss, jeg. Gjør det. Bare litt sånn advarsel for at de ikke skal prøve seg på oss. Ja, så lenge vi har midten så tror jeg nok vi er egentlig ganske safe. Tror jeg. Ja, jeg tror det, ja. Nå ser det ut til at TNT-kompisen vår kanskje prøver seg snart. Gjør det? Ja, det ser ut som han pønsker på noen muffins. Oi, herregud. Hva er det han jeg driver med? Vet du, jeg har så mye tid igjen nå. Ja, da synes jeg vi skal løpe bort til han og... Jeg har så mye tid igjen. Oi, jeg har skjøt nesten ut en fyr. Du kan faktisk få når jeg tenker om det, så kan du faktisk... Oi, sånn. Au. Du kan faktisk få... Herlig. Supert. Så kan du faktisk få... Protect i, hva heter det? Protection 4, vet du dette? Jo. Så det er jo ganske bra. Det er ganske bra. Skal jeg få det av deg, er det du sier? Det er projectile protection, og her er det... Skal vi se, skal jeg prøve å snike meg på noen tenn på det, TNT nå, Jens, eller? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Jeg prøver. Vet du hva, har du en bøtte med lava? Skal vi prøve noe fancy? Nei, ok. Åh, shit. Hva var det? Nei, for jeg synes at du så deg helt lave ned på taket. Åh, dersken. Så kunne jeg skutte pil gjennom lavaen, så hadde pila truffet TNT-en, så hadde jeg tenkt på. Åh, ja, sånn, ja. Ja. Det hadde liksom vært skikkelig fancy. Jo, men jeg har faktisk her. Se her. Jeg pakket det. Jeg har faktisk... Ok, så nå. Fordi, oi, sånn. Hvis vi... hvordan skal jeg få til det her, da? Hvis vi tar ned her... Må ikke blokke det av og sånn her, noe sånt, da? Jeg vet ikke, men jeg bare tenker, begynner, oi da, ersken, nå kommer folk. Ja, den gjør vel det. Men hadde du noen endepølse, egentlig? Jeg har tre. Du har det? Det blir faktisk flammepilla, det blir faktisk det. Det blir det, ja, det er nice da. Det er supert. Ok, men vi kan vel egentlig se her, jeg kan gjøre noen sånn golden apples, det er faktisk her. Så kan vi prøve egentlig å ta han fyren over her. Ja. Åh, sliter litt med lagspaks, ja, men det må da være lov. Det må da være lov. Det må da være lov. Ja, men det er lov til. Skal vi se, skal vi teleporte den over, eller? Ok, han går ut og... Nå har vi jo teleportet han seg over, da. Han gjorde det. Skal vi prøve å ta han, eller? Det er fire players igjen, det vil si det er han der og han andre som er motstander igjen. Ja. Oi. Jeg tar den. Du tar den, ja. Yes, han tok igjen. Supert. Ok, men da skal jeg prøve å gå og ta den andre, ja da. Han TNT. Er det han TNT igjen, eller er det en annen? Jeg er litt usikker, men jeg har 46 TNT, så jeg har... Oi, sånn. Ok, du er veldig dikket han, ikke da han. Jeg har lyst til å bruke TNT på den. Ok. Jeg har liksom 46 TNT her. Pass deg, pass deg, pass deg, pass deg, pass deg, pass deg. Oi, han løper, han. Åh, du dreper meg! Hvor var den da? Han teleportet seg med enderpøl, men herregud, jeg dør! Nei, det får ikke lov til, Åh, jeg hadde heldigvis golden apple som du ga meg da. Her. Åh, takk. Var ikke min egen drapende? Nei, det var egentlig min egen feil, for jeg tepet meg liksom inni lavaen. Og eksplosjonen din. Ok, men vi kan egentlig bare gå rett over rushen nå, kan du da? Vi tar den. Åh, herlig! Nydelig! Det er bra! Det er herlig! Da kan du egentlig... hvor lenge var det denne videoen her? Den varte jo egentlig 10 kvarter, eller? Den varte, skal vi se, med cirka 10 minutter. Ja, da skal vi ta det som en episode da. Jeg synes den var fin, jeg.
Men vi kan gjøre det, vi kan gjøre det. Alright, så tusen takk for å se videoen. Jeg håper virkelig at du likte den. Det ble bare ett game, beklager for det. Men har du lyst til å se mer Skywars sammen med Multiguru, så må du være sikker på å kommentere det i kommentarfeltet. Så må du også sjekke ut Multiguru. Link til kanalen hennes i beskrivelsen. Så da får du sjekke en tommel opp. Du får kommentere, så får du abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi bra, ok? Ha det bra. Ha det bra.